Hei sånn og sånn, og hjertelig velkommen til en helt ny Grilda-episode. Igjen så vi hos Fabian. Grunnen til at vi her i dag, det fordi jeg tenkte at jeg skulle vise dere hvordan man kan gå til et tenåringsgraviditet. Og det som at jeg har ikke prøvd det før, så jeg har litt tålmodighet med meg. Så jeg har en idé på hvordan jeg tror det skal gjøres, men det ikke sikkert at den måten fungerer. Så det jeg da først og fremst skal gjøre å bare få hun her til å gå på do, og så få henne til å spise etterpå. Lagde Fabian mat til bare seg selv? Ja. Selvfølgelig gjorde han det. Men så var man på doen, så vi går og bare tar den maten her vi. Kan du gå hit, og så kan du gå på do. Og så kan han gå... Ja, han lagde faktisk mat til flere. Gå ta deg en porsjon der. Slettet ikke den her i forrige dag? Jeg mente jeg gjorde det, for det Luna sitt prosjekt. Og der gjør vi det her, og så legg vekk. Kan du da gå inn her, og så sletter vi den. Og de begynner nå på skolen om en time, så da tror jeg kanskje at jeg prøver på det her etter at du kommer hjem. Ja, men uansett da, så klipper jeg da til de kommer tilbake fra skolen. Rektor ringer. Nå jeg egentlig litt redd på hva det kan være, fordi jeg tror kanskje at det noe med skoleprestasjonene hans. Han gjør det mindre bra på skolen. Han har en karakter C, og gjør det dårlig. Ok. Så vi må prøve å fokusere litt på at han går på skolen glad og fornøyd, og de var så stuptrøtte, så jeg må bare la dem flott og sove litt, så da klipper jeg bitte litt igjen. Ok, nå har de fått nok søvn. Det går ikke bra med meg av å ha humørsvingninger. Det på uforklareligvis rasende. Av og til det tøft å være tenåring. Følelser vanskelig å kontrollere. Og han sulten, men det vi nå gjør at vi... Oi, da klarte jeg å ta selvbilde, altså sånn skjermbilde, det var ikke med engang. Men da skriver vi cast punkt og full edit mod. Jeg har shortcut modden, så jeg bare skriver cast F. Og så går vi da på shift og klikker på simmen, og så endrer i simskaperen. Så det vi da nødt til å gjøre at vi nødt til å få begge to til å bli minimum unge voksne, sånn at vi da kan prøve å lage barn. Og så etter at Katalaya da har blitt gravid, så får vi da henne til å bli tenåring igjen. Mr. Glorm. Skiva, you move. Han er klistrik som seg som tenåring. Det synes skummelt. Jeg tok riktig nå. Det var liksom null forskjell på. Litt større over det. Nei, jeg glemte å ta Katalaya. Damn! Jeg går inn igjen på nytt og bare gjør det samme der. Ok, da vi på henne, og så går vi da over på ungvoksen. Hun også er klisslik seg selv. Men ja, det får noe bare bli sånn, altså. Sånn det bare. Så jeg egentlig veldig spent på, og jeg håper egentlig at det funker nå. Fordi nå gjør jeg det uten mods. Så jeg kan jo jukse og gjøre det med det, men jeg bare tenkte at jeg vil prøve det her på in-game-måten først, og se om det funker. Så jeg lover ingenting, men jeg skal prøve mitt aller beste, og så får vi se hvordan det her går. Dere lasteskjermene varer i 1000 år nå. Katalaya for sint å gjøre dette. Hvor lenge du sint da? 6 timer! Da kan du gå og legge deg litt, altså. Jeg gidder ikke å ha noe med deg hvis du skulle gå rundt og være sånn surpromp. Kan du da gå og spise litt, mens vi venter på at Katalaya skal bli glad igjen? Så har det kommet hjem med et nytt sånn skoleprosjekt, som vi egentlig har gjort det også. Snakke med Katalaya. Åh, nå er det noe bug her i spillet også. Det ikke bare i snøhvite greia, så... Hallo! Nei,
Kan du være så snill gjøre noe? Takk. Men det egentlig litt greit for meg å vite at det ikke bare snøhvit sirap som tullete nå. Nå kan vi bruke den neste på, så må vi prøve å ha litt moro. Til Leia er fortsatt sur, eller? 4 timer til. Å, herregud. Kan du da gå og spise litt mat? Mat pleier å gjøre at du ikke så sur lenger. Det funker i hvert fall på meg. Når jeg litt sånn småsur. Nei, kan du slutte å skrike? Herregud, nå du dramatisk her, altså. Se på øyet i tillegg. Sånn, seriøst. Hvis jeg får pause. Og så bare få gått inn den der cinematic-moden. Åh, det så fælt å være deg! Ja, det der ble jo en klein stemning, Katalaya. Det var jo hyggelig. Lenge igjen, eller? 3 timer. Stakkars deg, Fabian. Stakkars, stakkars mann. Kan du gå og ta deg en lur mens du venter på at Katalaya skal bli glad igjen? To timer. Tenåringer fantastiske, ikke sant? Kan du slutte å gjøre det, så kanskje går litt fortere der. Bæsj på en sint måte. Forhåpentligvis skal det gå over her nå. Kom igjen da. Gå vekk. Gå vekk, gå vekk, gå vekk, gå vekk. Ja, jeg kan spille respondere litt her. Vær så snill. Nå tar vi en dusj. Snakk med... Ja! Sinusle, hva skjer nå? Hun dør av hjerteeksplosjon! What? Er døden her nå? Er han her? Ok, han er der. Man trygler ikke på at mannen med lønnen før med unnhøstningen, da blir man høstet inn. Kan du redde dama di? Nei, du. Trygle, Trygle, vær så snill. Jeg får ikke redde henne. Dette var jo ikke planlagt i det hele tatt. Jeg kom meg ikke inn der, så jeg får ikke redde henne ennå. Står du og ler av meg? Her har vi sånn der clickbait-episode, vet du. Bare hvis vi klarer å få han... Oi, nei, nei. Han der. 10 minutter episode, og noen dør. Åh, fy fankeren altså.
gud. Ja, men da får vi bare endre han ned til tenåringen da. Ja, jeg er bare helt satt ut. Jeg så ikke det der komme i det hele tatt. Altså, jeg visste ikke at det var en greie engang, at du kan dø av hjerteeksplosjon. Nerima Nush. Ok, så det vi da gjør da. Fordi nå har jo han opplevd mye nederlag her. Så vi får han til å bli litt mer sånn der bomsete på en måte. Men vet du hva, da bare tar jeg og lager det her da som en sånn, litt sånn speed, for da slipper dere å se på hele greia. Ok, vet du hva, jeg fikk en veldig god idé nå. Vi kan få Fabian til å være ung voksen, for jeg tror ikke du kan være det som tenåring. Eller nei, kanskje ikke, fordi jeg tenkte kanskje at vi skal prøve å få han til å da bli en vampyr. Men så kom jeg på at jeg skal jo starte den der Halloween-serien min, og så det blir kanskje litt mye vampyrer. Ja, det gjør kanskje det. Vi har en sånn tenåring, men som en bons, så da tar jeg speedy. Tross alt mistet han nå to kjærester på veldig kort tid. Så later vi da liksom som at han nå bare har gått helt nedom og hjem og bare blitt helt utenfor. Jeg syns faktisk synd på Fabian nå. Han har opplevd mye tull. Og jeg ble nesten litt sånn lei meg, så jeg har nesten ikke lyst til å spille videre. Jeg vet at Katalei har ikke vært med lenge, men jeg har ikke lyst til å spille mer på Fabian nå. Så fort vi nå kommer ut, så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å bytte over til en av de andre. Kanskje vi skal gå tilbake til Grella, for det er lenge siden vi har vært med henne. Eller jeg føler liksom ikke at det er noen spennende planer jeg har for Ruben og Luna enda. Men dere kan jo kanskje være med rundt omkring da, og se på hvordan leiligheten har blitt, for jeg har pusset opp. Og Markus og Jade har tatt opp 100 000 gjeld, sånn, skal du betale så bakker, slapp av. Og jeg har ikke lyst til å trykke lagret. Men, og så lot jeg da Luna og Ruben få 30 000 av faren til Luna, så de har ingenting gjeld. Så jeg har egentlig veldig lyst til å vise dere hvordan de bor nå. Så da går vi først til Newquest, for det er der vi finner Luna og Ruben. Jeg kommer til å legge ut speedbuilds av det her også, men da kan i hvert fall dere som kun ser på serien her, kan da få lov til å se hvordan det har blitt. Altså, vi kan egentlig ta og spille litt med Luna og Ruben, altså det er lenge siden vi har spilt med dem. Så kan jeg heller vise Markus og Jade sitt senere. Jeg tror kanskje jeg gjør det. Dette ble tatt litt på sparket, og dette ble ikke sånn som jeg planlet. De har igjen bare 88 simulioner her nå, så det er en stor tom åpning bak her, så den skal gjøres noe med. Det skal komme et spisestuebord der. Opp, der gikk kameraet litt fort. Og så er det da kjøkken inne her. Jeg tar opp veggene, så ser det litt bedre. Jeg synes det egentlig ble litt kult med den effekten her. Og så er det mitt favorittsted i huset, som er den kroken her. I love it!
Og så det da TV-stua her. Og så har vi da et bad her. Så har vi en gang som ikke helt ferdig med, og soverom. Og så har vi en andre etasje, som da en sånn hens, der hvor de skal prøve å få PC-en sin etter hvert. Men jeg har ikke råd til alt, fordi jeg synes ikke at de her skulle ta opp et lån, fordi de såpass unge. Og så det da en liten sånn veranda ute her, fordi når jeg skulle prøve å få en sånn tak her, så ble det bare surr, og så plutselig så fikk jeg da tak opp inne her, og så fikk ikke simmene lov til å gå opp, så derfor så måtte jeg da gjøre det sånn. Så det ser du faktisk da når du Nei, nå har faktisk den buggen gitt seg der, for taket stakk gjennom her liksom på en måte, så det var bare ikke masse stul her. Så sånn ser da huset dem ut, og jeg tror egentlig det blir veldig bra når det blir ferdig. Luna, hun skal på jobb om 18 timer. Ja, her det egentlig bare rett på vei til sengs egentlig. Så da tror jeg kanskje at vi gjør det, og så kommer jeg tilbake når de er voksne igjen. Ok, da de ferdige med skolen, og jeg fikk beskjed i mellomtiden mens de var der, at nærmest i byen, så kanskje vi skal dra dit en tur. Jeg skal bare la han gå på do, og så skal hun få lov til å ta seg et kjapt måltid. Og så drar vi på nærmest etterpå. Altså, jeg har på en måte ikke noen sånn superplaner for hva jeg skal gjøre her, fordi her ble jo litt tatt på senga, fordi jeg hadde jo egentlig da lagt en plan for denne episoden her. Det var jo da plan å prøve å få da til den der tenåringsgraviditeten. Men det lot seg jo ikke gjøre, da. Så ja. Men kan dere spise? Ja, dere har spist nok nå. Da går vi da til Samsjono. Hvor det den nærmeste egentlig? Aner ikke hvor den er. Kunstrøkket kanskje? Vi prøver. Så det her nærmeste det ser ikke sånn ut altså. Hvor det finner ut av det? Stod det på meldingen der, eller? Vis festivalinfo. Den har ikke startet enda, nei. Den er ferdig. Planetonipop. Ok, hvis vi prøver da å dra dit da. Det er happy over der, men ikke noe nerdemesse. Ja, men da begynner jobben til Luna med time, så kanskje vi egentlig bare da skal si farvel for i dag også. På grunn av clickbaiten da, lurer på om hun skal på jobb om en time. Passer litt dårlig, jeg vet at det er egentlig litt dårlig å bare si nei, siden han etterpå har kjøftet huset dem. Men, clickbait husker du? Derfor er det da bildet av Luna og far Ruben. Luna og Ruben på denne episoden her, i stedet da for Cataleya og Fabian. Fordi det blir litt mer spennende når vi da bare titter i et uventet dødsfall og ser bildet av Mann Million og den der urna. Og så det bildet av de to her. Oh my god, dere kommer til å hate meg, men skal man gjøre clickbait så gjør man det ordentlig, sier nå jeg. Men uansett, da takker jeg for meg, og så håper jeg at du har en riktig fin dag videre. Jeg er altså deppa til at jeg egentlig har lyst til å spille det her videre nå. Så ja, tusen takk på meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!